Hallo. Ok, folkens. Så, jeg har mye oppdateringer til dere. En av de største er dette her. Randulle. Dette, vårt store hjem. Det blir min hovedkanal. Is this real life? Ja, jeg skal begynne å laste opp masse videoer på denne kanalen. Jeg flytter nå mitt hovedfokus fra min engelske kanal over til denne kanalen. Hvorfor spør du? Program dere. Fordi dere er enorme. Dere liker alt jeg legger ut. Og dere er rett og slett helt syke. Noe som tilsier at jeg rett og slett må satse på den kanalen. Jeg skal gjøre alt i min fulle makt til å laste opp i hvert fall 5 videoer på denne kanalen i uka. Hvis du lurer på kameravinkeren, så er det egentlig bare fordi jeg chilleren, og bak her så har vi FIFA fordi jeg liker å kose meg med FIFA. Men, jeg har prøvd å streame. Prosessoren min bare var helt dab. Den klarte ikke å gjøre noe, så streamen funket ikke. Men jeg akter å streame mer. Hvis du vil følge med, så sjekker du den linken der. Jeg vet ikke helt, der? Blir ikke der? Der! Sjekk ut den linken der! Da kommer du til Twitch, og også min kanal. Jeg heter twitch.tv/randulle med 3-tall som E. Altså Randull 3. Det er på grunn av at noen har tasha navnet mitt allerede. De stjal det! Jeg har slutt på det navnet, men ja, vi går videre. Den stillingen er faktisk litt ubehagelig, men det får gå, det får gå. Og her er faktisk mic min også, bare hei, her borte er jeg. Men ja, da kan vi kjøre den posisjonen her. Skjer, folkens, skjer! Uansett, jeg vil lase opp 5 videoer, i hvert fall av 1-2 streams i uka. Og forhåpentligvis så liker dere denne nye endringen. Det kommer mer av dulle, og mer alt, og mer strålende ting, og mer. Så ja, hvis dere gleder dere til det, så legg inn en like. Og den liken kan også ha litt mer verdi, fordi jeg vet at dere liker FIFA. Og jeg vet at dere liker en spiller som spiller i, kanskje, La Liga, og er norsk. Hvem vet? Det er få norske spillere som spiller i La Liga. Men hvem vet? Hvem er det? Det er litt teit å ikke spoile det her, men det er litt for spenningen da. Sånn at dere har litt å liksom glede dere til. Men ja, hvis dere legger inn en like, la oss si, hvis denne videoen får 75 likes, jeg vet ikke om det er for ambisiøst, 75 likes, så kommer det en helt ny video i morgen, og den videoen den kommer til å bli syk. Så legg inn en like, hvis ikke så blir ikke videoen syk. Og da blir alle vi syke i stedet for. Så når du ligger hjemme, og ikke kunne dra ut og være med venner. Ja! Så husk å like videoen. Husk å sjekke ut Twitch-kanalen min. Dette ser veldig rart ut, jeg merket det nå. Men det blir jo en litt morsom video, får vi håpe. Og hvis du... Oi, du kan også se chatten her. Her ser du hype på Castro, fordi jeg bytte over til Castro siden jeg hadde en elendig stream. Men, skal vi se her. Skal vi se her, det var veldig bra lag, veldig, ekstremt bra lag. Se hvor kreativt det laget er her. Men ja, det her er laget som skal, du ser jo ingenting, det er jo ikke noe vits å vise det engang. Ok, men uansett, det er laget som skal mekke meg i divisjon 1 sitt her. Ja, det er laget som skal fikse det. Hvis du har likt denne update-videoen, jeg måtte komme en update-video snart, for nå er det store endringer i gang. Så ja, 5 videoer i uka, i hvert fall 1 stream, kanskje 2. Kanskje 3, kanskje 4, det kommer helt an på med tid eller ikke. Men uansett, det kommer, og så hvis du legger inn en like, 75 likes, så kommer den nye serien i morgen. Som er sykt. I morgen. Så ja, jeg håper du har likt. Kom i fremtidige streams på twitch.tv/randulle. Så ja, vi snakkes. Adios.